Det er alt det som en skal bruke hele tiden. Hvordan kan du lage en sånn benk i din garasje? Hei og velkommen tilbake til Vi Forskjellig. Nå har jeg tatt turen ned i min egen garasje. Hvis du har lyst, så kan du se at vi har også vært på besøk i Petterens Furtebu, garasjen hans nede på Tofte. Hvis du har sett tidligere, så har du sett at jeg har bygd et mekkebord som jeg bruker til sportstøren til Line på vinterstid for vedlikehold. Bygd en annen sak inni den tynne tarmen jeg har av en garasje, og det er nemlig en arbeidsbenk som jeg har der, som jeg samlet verktøy og ting i, og den er plassbygd. Så tenkte jeg, hvorfor ikke del med dere som kikker på, hvordan kan du lage en sånn i din garasje? Og kanskje utnytt plassen bedre. Kanskje får du plass til et løftebord. Så får vi bli med bort her og se på den da, vet du. Denne garasjen må jo ha underholdningsanlegget i orden. Så jeg driver ikke bare å kikke på biforskjellige videoer der. Altså det brukes til å orientere seg på tekniske utfordringer. Så den er gullegod å ha, men det vi skulle se på nå, det var jo den her. Og så snakk om hvilke material og hva jeg har gjort og hvordan jeg gikk fra. Tidligere så hadde jeg da liksom det bordet her. Det er ordentlig Nordic Lift-bordet da. Det sto liksom på tvers inn her sånn. Stod på tvers sånn her. Det tok så utrolig mye plass da, så det jeg tenkte at jeg var nødt for å gjøre, det var også å prøve å utnytte hele lengda på garasjen, for det er jo åpenbart at det er plass til liksom to sykler, og det området her har vi jo pleid å bruke det rett innom porten her da. Så vi liksom pleid å bruke det området her til å parkere. Men da har vi måttet parke på sommeren da, men da har vi måttet parkere liksom rundt det her bordet. Og da endte jeg opp med å måtte bygge meg en plassbygd sånn benk da. Så tenker jeg så det kan hende at det er flere som har brukt for det. Målte jeg ut hvor bred kan benken min være, og jeg fortsatt får plass til det bordet med sykkelen oppå, og hyllene på andre siden. Og utgangspunktet for den benken måtte jo da bli hvor mye plass kunne den ta. Og først og fremst da i dybde. Og da var målsettingen min at den skulle være 40 cm bred, og så fant jeg at hvis jeg gikk for 45x35 lekte, bare vanlig vitre, så ville jeg kunne bygge opp en stabil ramme med det. Det er sikkert så lett å se, men baki her, så er den er bare skrudd rett i veggen for å danne ramma, så at den står stødig der. Den kommer ikke til å ramle ned med det første den her. Tenkte jeg som så, hvordan skal jeg lage et lagringssystem? Får du inn et skuffesystem, og så tenkte jeg, det er kanskje helt unødvendig å ha et skuffesystem. Det er kanskje like greit med sånne plastbokser, så da kjøpte jeg meg noen sånne bokser. Så da brukte jeg det til å måle opp hvordan avstanden jeg skulle ha i mellom de her stenderne, og hvor mange jeg fikk i høyden. Så målet måtte jo være å få minimum liksom 4 inn i hvert rom da. Det er ganske enkel konstruksjon. Etter at jeg da satt opp den her, justert imot den og da 90 grader her oppe, så gjorde jeg samme sak bak her. Jeg skrudd rett og slett en lekt til i veggen i den høyda den hylla her skulle være. Og så tilpasset jeg da festepunktet under her. Sånn ser det da. Den her, den er da tilpasset til høyda jeg skrudd inn den der i. Og det var jo da med tanke på å få plass til to høyder med boksa, pluss litt rann at det skal gå an å legge noe oppå her når den skal legge unna litt opplegg. Jeg har bare brukt vanlige sånne OSB-plater, eller Martha Svart, på toppen her, for at den skal tåle litt mer griseri, og så
har jeg bare beholdt dem helt hvit her nedover i strekket, og så har jeg malt reisverket hvitt. Og alt startet jo selvsagt da med at den lista bak på veggen ble vatret opp. Bygde alt i vater og lodd ut ifra den lista. Og det her rører liksom ikke på seg. Så den blir nok stående her en stund. Og har ting liggende oppå den benken her og jobber med et eller annet rengjøring eller tilsvarende oppå der. Så har jeg fortsatt en ren plass her, og det går an å sette ifra seg verktøy og ting bortover her. Så jeg delte inn i sånn, der har jeg elektriske ting. Her har jeg sånn sprayflasker med smøring og spray som trengs for rustløsning, etc. Her er kjøleveske remedia, her er oljeavdelingen borti her. Jeg håper jo at dette potensielt inspirerer deg, og hvis du har noen spørsmål til enten den konstruksjonen av den benken, eller du har spørsmål til konstruksjonen av det bordet, og kanskje du har lyst til å se på den videoen, legg den her etter en sted. Hvis du har spørsmål, så tar du og kommenterer nedenfor. Og så setter vi jævlig pris på om du gir oss en stor skitten tommel opp, for det liker vi. Husk på å følge med, det kommer mer.